Ja, det nærmer seg advent og jul, og på fredag skal jeg ta inn julepynten min og begynne å pynte her. I dag er det nøyaktig et år siden onkelen min, Ivar Thomassen, døde. Derfor så skal jeg spille den julesangen som han skrev, som heter Lysfest. Lysets fest. La oss feire.